Hei og velkommen til en ny vlogg. Nå er det faktisk ganske sent på ettermiddagen, holdt jeg på å si. Klokken den er 6. Men jeg hadde lyst til å starte vloggen nå, fordi at tidlig i morgen tidlig så kjører vi til hytten. Jeg tror vi kjører sånn kanskje i 9-tiden. Og jeg ser for meg at jeg er litt for trøtt til å ta opp kamera og så snakke så mye da. Vi skal være på hytten i hvert fall 4 dager, tror jeg. Og det skal være veldig fint vær. Det var egentlig meldt regn alle dagene utenom en dag, så jeg var sånn. Fransaknekken, da må vi tilbringe mesteparten av tiden inne på hytten. Og så får vi være ute den ene gangen det er fint vær. En dag det er fint vær. Men nå tror jeg det skal være ganske fint alle dagene, så jeg gleder meg. Kanskje jeg får kost meg litt, vi kan grille, vi kan bade i jacuzzien, vi kan sole oss. Så det blir en kjekk tur. Det er kjempelenge siden jeg har vært på hytten. Tror ikke jeg har vært der siden, altså vi er i juni nå, men jeg har ikke vært der siden i fjor, tror jeg. Jeg var der i desember, men det er jo fortsatt et halvt år siden, så det er jo fortsatt helt sykt. Som dere vet, så har jo mamma fått ganske sånn kraftig tinnitus, og det er jo grunnen til at jeg ikke har vært der så mye, fordi at det er hun jeg har pleid også å reise med. Og når hun kjører bil, så blir tinnitusen mye verre, og dette er jo en litt lengre kjøretur. Så vi får se hvordan det går i morgen. Jeg krysser fingrene for at det går fint. Men grunnen til at vi skal der er en ganske trist nyhet, holdt jeg på å si. Eller nyhet. Vi skal selge hytten. Og det synes jeg faktisk er så forbannet skivt. Altså, vi har hatt den hytten i over 10 år. Grunnen til at den skal selges, det er jo fordi at mamma ikke kommer til å bruke den hytten her. Etter hun fikk tinnitus, altså det siste hun vil er liksom å sitte seg i bilen i over en time, og så sitte der oppe i stillheten alene. Og det skjønner jeg veldig, veldig godt. Den kommer ikke til å bli brukt så mye. Så da skal vi rett og slett selge den. Etter så mange år, over 10 år. Hva er dekket på norsk? 10 år. Nå skal jeg bestille noe takeaway faktisk, fordi at vi glemte at det var hellig dag og sånn. Så vi har ingen mat i kjøleskapet. God morgen, da er det dagen etterpå. Overraskende lite trøtt i dag. Nå sitter jeg i bilen på vei til å kjøre til mamma, og så skal vi kjøre videre til hytten. Fortsatt litt sånn småsyk, så jeg håper ikke jeg får sånn hostanfall hele tiden når det er så tungt å gå opp. Jeg har heller ikke trent på sånn flere uker igjen, fordi at jeg har vært syk. Love life. Men jeg gleder meg til å tilbringe mye tid ute de neste dagene, når det skal være så fint vær i dag og i morgen. Roadtrip, let's go! Ayla er i hvert fall veldig glad for at vi skal på hytten, eller hun vet ikke det da, men hun er veldig glad fordi det er hennes yndlingssted i hele verden. Det er det eneste stedet der hun liksom kan løpe fritt. Så for hennes del så er det egentlig sykt trist at vi skal selge henne, og hun liker det så sinnssykt godt. Heldigvis er hun en hund, så hun vet ikke det enda. Så hatt det. Ja, han har ikke min. Da har vi endelig kommet oss opp på hytten, og det er så sinnssykt fint vær, og ikke minst varmt. Jeg holder på å koke. Jeg måtte ta på meg shorts med en eneste gang, og solen bare steiker. Det er ikke en eneste sky på himmelen. Sånn er det nå. Se så fint. Så nå har vi faktisk allerede begynt å jobbe. Vi har gått igjennom mange skuffer og skap og tømt masse. Vi har mange søppelsekker med boss, så vi skal bære ned. Men siden det er så sykt fint vær, så har vi lyst til å tilbringe mesteparten av dagen ute. Så jeg tror vi skal begynne å male og gjøre litt forskjellig utendørs, og så kan vi heller være inne de dagene det skal regne. Det er i hvert fall veldig deilig og koselig å være her igjen. I hvert fall når det er så sinnssykt fint vær. Jeg synes bare det er så idyllisk. Hytten ligger liksom helt for seg selv, og det er så fin utsikt. Og i morgen skal vi bade i jacuzzi igjen og kose oss. Vi må jo selvfølgelig prøve å kose oss litt når vi er, og ikke bare jobbe og styre på. Men når man skal selge noe, så er det faktisk veldig mye jobb. Det tar i hvert fall ikke kun en dag, liksom. Men nå får jeg hente meg litt Fanta eller en Red Bull, og sitte meg litt ute i solen før jeg skal begynne å male.
Da var jeg ferdig og så beise disse møblene her. De var egentlig veldig, veldig gammel. Men de ble i hvert fall litt bedre med litt svart beis. Nå har jeg hatt en liten pause. Har lagd meg litt kaffe. Og polarbrød og spist litt lunsj. Nå skal jeg ta på meg jobbeklærene igjen. Og så skal jeg begynne å beise døren. Siden den er malt i en eller annen rar limegrønn farge-ish. Eller pastellgrønn, vil jeg kanskje si. Ikke limegrønn. Så den skal vi også beise mørk, siden den passer ikke helt inn på hytten. Men det var veldig godt med en liten pause. I hvert fall når det er så sinnssykt varmt. Jeg blir helt kokt i hodet. God morgen, eller god ettermiddag blir det vel. Klokken den er sånn ett, men jeg har ikke hatt tid til å plukke opp kamera før nå. Jeg sto egentlig opp, tok meg en kaffe, og så begynte jeg også å male den døren som jeg begynte på i går. Et strøk til, og så har jeg gått rundt med litt hvit maling og malt litt sånn lister og litt forskjellige ting. Hvis dere hører en sånn lyd, så er det mamma som står utenfor og sager, og vinduene er åpen, siden det er så sinnssykt varmt. Jeg ble faktisk solbrent i går, men det ser mye bedre ut i dag, men jeg tok bare med solkrem til ansiktet. Så jeg tok liksom ikke solkrem på hele kroppen, men i dag så har jeg tatt en så liten tube med ansiktssolkrem på brystet, på armene, på skuldrene, så jeg håper ikke jeg blir solbrent i dag. Men nå tenkte vi også ha en liten badepause, så det blir veldig deilig. Sånn, ja. Da var mamma ferdig å sage, så da er det egentlig bare til å komme seg ut. Sorry hvis det ikke er sånn superinteressant ukesvlogg, når vi bare sitter og så ordner og jobber og styrer her på hytten. Men sånn får det rett og slett bli når det er dette jeg kommer til å bruke denne uken på å gjøre. Da er det bedre at jeg vlogger litt her enn ingen vlogg. I dag er det tirsdag, og vi skal hjem på torsdag. Og så på fredag så har pappa bursdag, så da skal vi ut og spise. Og så skal jeg ta noen drinker med venner. Og så på lørdag så er det bursdagsfeiring til en av mine bestevenninner. Så å si så er det egentlig en ganske travel uke. Men jeg skal prøve å få vlogget ganske mye selv om. I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body. Et lite arbeidshår her. Jeg sitter i bilen. Jeg har nettopp kjørt til en dagligvarebutikk. Sykt at jeg gadd å gjøre dette fordi det er et stykke å gå ned til bilen. Jeg har med Ayla her fordi at hun løper etter meg. Hun er jo løs på hytten. Så jeg hadde liksom ikke noe valg enn å bare ta henne i bilen, og nå sitter hun her. Hun er så varm. Altså, åpen alle vinduene. Jeg har på aircondition, og hun bare... Hun burde jo bare vært ute i skyggen, liksom. Selv om det er skygge ute nå, liksom, så er hun fortsatt så forbannet varm. Men jeg skal få kjøpt litt påfyll av brus. Mamma vil ha litt sjokolade. Fjordland. Vi skal ha en veldig god pastarett i morgen. Eller en pastasalat er det vel. Den er veldig god, og den er veldig basic, men det er... Jeg bare sier nei. Selv om ingen spurte. Pastaskruer, rød pesto, enten skinke eller serrano-skinke, pinjekjerner, brie, rucola. Og så er det veldig godt med focaccia til. Focaccia og aioli er egentlig et must å ha til. Men nå skal jeg inn på Kiwi. Nå har hun lagt seg ned litt. Ikke så... Oi, ok, da hun var varm. Og det er en ting som jeg har glemt å si, og det er ikke den forrige videoen, men den forrige før der igjen videoen, der jeg snakket om å være pårørende til en som sliter med
rus, alkohol, bla bla bla. Jeg har fått så mange fine meldinger og så mange fine kommentarer på den videoen. Jeg setter så sinnssykt stor pris på det. Jeg glemte helt å si det i forrige vlogg, men jeg angrer ikke på at jeg fortalte det i det hele tatt, fordi at det er så mange som er i samme situasjon. Uansett hvordan situasjonen er og i hvilken grad det er, så er det uansett kjempeskipt og tøft. Og ja, til dere som har sendt meg melding, dere er i hvert fall ikke alene om det. Det er mange som har det sånn. Det er sikkert mange som er kjemperedd for oss å snakke om det, inkludert meg. Det er mange av mine venner for eksempel som ikke er klar over det i det hele tatt, fordi at det er noe som jeg ikke nevner. Fordi at jeg liker ikke å snakke om det, fordi at jeg på en måte hele livet mitt har prøvd å skyve det vekk for å gjøre problemet mindre. Men og det også være rusavhengig, være alkoholiker, det er jo liksom ikke gøy det heller. Jeg vet jo at folk ikke vil være det. Det er jo på en måte masse skam, og folk sier liksom sånn, ja, men hvorfor gjør de det, og det går jo utover hele familien og alt sånn, og det er liksom ikke så lett. Det er ganske dypt, og jeg tror det er lettere sagt enn gjort. Så jeg klandrer jo selvfølgelig ikke denne personen det gjelder, uansett hvor kjipt jeg synes det er, fordi jeg vet at personen ikke vil være det. Men nå må jeg komme meg inn på butikken og hjem på hytten før Ayla kreperer. Ikke la hunder være i bilen om sommeren. Jeg bare sier det. Jeg skal åpne sånn alle vinduene nå. Jeg har satt bilen i skyggen før jeg går inn på butikken. Jeg skal prøve å være kjapp. Det er så varmt i bilen i forhold til ute. Hvem er det som venter? Hei! Å, så varmt! Tilbake på hytten og jobbe, Ayla. Ja, da var det bare til å komme seg opp igjen på hytten med varene på ryggen. Og gått en liten bakke, og jeg er allerede helt, helt utslitt. Fy faen. Har du gjort meg? Jeg undervurderer ikke det enkle hytteliv. Når man ikke kan kjøre til døren av hytten når man har vært og handlet, så man må ha varene på ryggen. Fordi det er så forbannet tungt og langt å gå. Jeg har med meg en gigantisk sekk med det jeg kjøpte på butikken, liksom. Får i hvert fall trent litt når jeg er her da, når jeg skal være her i 4 dager. Tror ikke dere er helt klare å se hvor bratt den bakken er. Det er rett opp. Jeg er hjemme fra hytten, og det er faktisk 2 dager siden jeg har vlogget ordentlig. I går så kom jeg hjem fra hytten, og dagen før så var det megler og sånn på hytten, så da vlogget jeg ikke så mye, fordi morgenen så brukte vi tiden på å ordne til megleren kom, og så kom megleren, var der et par timer, og så resten av dagen så bare sullet vi og ordnet i hytten. Vi var ganske slitne etter de andre dagene. Og så så vi på sommerhytta, og jeg tror det var tid for hage, eller hagetid eller noe. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes sånne program er så gøy. Så det var det vi gjorde den dagen, og i går så kom jeg egentlig bare hjem, pakket ut tingene mine, slappet av, gikk på trening,
jobbet litt. Og i dag så har jeg vært på trening, og så gikk jeg på et senter med pappa fordi at han har bursdag i dag. Og han ønsker seg klær til bursdagen, og jeg klarer ikke å finne riktig størrelse til en voksen mann. Så da sa jeg det letteste er om du møter meg på senteret, og så får jeg kjøpe noe til deg der sånn at du får prøve. Så det var veldig vellykket. Det er en sånn plastikkpose som du kan ha sånn vin i, som man kan kjøpe på polet, som jeg også kjøpte, og så fylte jeg den opp med snus. Og flakslodd, sånn at jeg ikke kom tomhent når jeg møtte han. Vi spiste også lunsj på Baker Brun. Så nå er jeg hjemme igjen, har ordnet meg og vært hjemme noen timer. Nå skal vi faktisk ut og spise på en kinarestaurant. Meg, Emil, pappa, stemoren min og lillesøsteren min. Så det blir veldig kjekt. Og så skal vi rett videre til en venninne av meg. Der meg, Emil og kjæresten henne skal drikke vin og spise snacks og kose oss. Kanskje vi går ut og så tar noen drinker etter det. Og bestevenninnen min har også bursdag i dag. Så i morgen så skal jeg feire hun. Vi skal på Fjellskål, som meg og Emil har vært et par ganger. Det er ikke så lenge siden jeg var der i vloggen. Men der de har veldig god sjømat, og så skal vi på en ny bar, nytt utested som heter 360. Det ser ut som det er en veldig fin sånn rooftop. Så det blir en fin helg. Nå begynte det nettopp å regne, men det gjør ingenting. Skal ikke la det ødelegge humøret mitt, men det hadde vært veldig kjekt med litt sånn sol, sommer, hvis vi skal ta drinker i kveld. Takk til oss i morgen at det er litt fint vær, men sånn er det dessverre ikke. Så jeg gleder meg veldig til å reise til Syden neste lørdag. Neste uke blir også en veldig gøy uke faktisk. Jeg skal så mye forskjellig. Jeg skal selvfølgelig vlogge det også, men det får bli i neste ukes vlogg. Jeg skal hente Ayla på søndag hjemme hos mamma, fordi hun skal klippe seg mandag eller tirsdag, tror jeg. Og jeg skal følge henne til frisøren. Altså, den hunden der. Jeg elsker den hunden så sinnssykt mye. Det er så rart. Vi har hatt den hunden i 7 år. Men det er liksom det siste året at meg og Ayla har fått sånn bånd. Vi er der. Jeg merket det bare når jeg kom hjem fra trening i dag at jeg syntes det var kjipt at det ikke kom en hund og så hilste på meg i døren og var glad for at jeg kom hjem, liksom. Men det er liksom de siste årene vi har blitt close, fordi det begynte med at jeg passet henne et par uker i fjor sommer, tror jeg, når mamma skulle reise vekk. Og etter det så har vi bare begynt å ha henne mer og mer og mer og mer, og Emil elsker henne mer enn alt han for gud har gjort. Så da har vi henne her nesten hele tiden, og nå er vi best friends. Jeg gleder meg til hun kommer tilbake i dag. Så jeg kan kose med henne. Hun blir liksom dobbelt så liten når hun klipper seg. Hun ser ut som en liten rotte de første ukene, men når det er sommer så trenger hun sommerklippen, og hårene som vokser så sinnssykt fort, så det er bare til å skinne henne. Rett og slett. Men nå skal jeg få Emil til å kjappe seg litt, fordi det er sånn 10 minutter til vi skal gå til Kina-restauranten. Så vi snakkes litt senere. Jeg er skrubbsulten. Oi. Sånn, da var vi hjemme om en liten tur etter vi hadde spist. Vi skal skifte og hente litt vin og sider før vi skal videre til venninnen min, Kristina. Vi kommer sikkert til å spille litt spill, spise snacks, kanskje vi tar en tur på byen / drinker. Men vi var på en restaurant som heter Krystallen, som ligger i Fyllingsdalen faktisk, og de har så god mat. Altså, Emil sa det var den beste kinamaten han har smakt i Norge. Det var den beste kinamaten jeg har smakt i Norge. Eller så du det bare for familien min? Nei, sånn, det var faktisk skamgod. Det var faktisk... Ok, så jeg tror han mente det. Det er i hvert fall veldig store porsjoner, ganske billig. Så det anbefales faktisk hvis du er på litt sånn... Ikke budsjett, men jeg tror ikke det er noe som koster liksom 500 der. Det er vel sånn 300-ish. Jeg tror jeg aldri har vært der uten å ha tatt meg en doggybag hjem, fordi at det er alltid så sykt mye mat til over. Så det er jo alltid digg. Da ble det denne her. Blir det den? Men jeg hadde litt lyst på lang armer. Men jeg har jo ikke lang armer. Emil skal gå med lin siden det er summer. But it's rain. Ja, så det er litt kjedelig. Han fikk jo så sykt mange linklær av moren sin når hun var her. Dere må sjekke ut Selected til herre når det gjelder linklær. De har så mange fine skjorter, shorts, bukser. Og Volt for så vidt. Jeg har på meg en linbleser og en body. Linbleser fra Nelly, body fra Sara, og så en lys dressbukse. Tror kanskje jeg bare skal gå med sneakers i dag også, faktisk. Har egentlig en linbukse som venter på meg på posten, men har ikke fått tid til å hente den. Så da ble det en dressbukse i stedet for. Jeg tror den er fra Mad Lady. Prøver liksom også å gå med litt lyse klær nå når det er sommer. Du? Ja? Jeg synes jeg er så støkk på kamera. Du er litt hvit. Ja.
Men du bor jo bare inne på rommet ditt. Ja, jeg liker ikke å se meg selv på kamera. Likte dere outfiten til Emil? Dette er en del av outfiten.